Velkommen til forelesning I IB151, praktisk programmering. Og nå jeg kommet ut av tellinga, så nå skal jeg slutte å si hvilket nummer det. Vi en fin gjeng her I dag. Nå vi nede I... Ja, se, tre, fire, åtte. Jeg veldig glad for at noen velger å komme, selv om opptaket har OK kvalitet. Og jeg synes, tror vel at det bedre å være til stede enn å se det I opptak. Så jeg håper derfor at noen av dere fortsetter å komme. I dag skal vi gjennom masse, så vi kommer til å på en måte kjøre forbi læreboka. Så vi skal innom funksjoner. Vi bruker en time på det. Det går faktisk an å gjøre på 10 minutter, men vi skal prøve å bruke en time og si det han sier, og kanskje litt til. Andre time så skal vi ta sannhetslogikk, eller boolean logic. Og det vet dere at vi trenger, for at I programmer så skriver vi hvis noe, så gjør vi det, eller hvis noe annet, så gjør vi det. Og de her testene, de gir oss truth, true or false. Og det må vi måtte, ja, for de fleste av oss så jo det der logisk. Men det kan være greit å gå igjennom det. Og så når vi har gjort det, så skal vi begynne med if, og så if else. Og så skal vi ta forløkka, som rett og slett en løkke som løper over en liste med ting og tang. Og til slutt så tar vi while. På mandag 14. Neste forelesning, altså den avlyst. Jeg sier det nå, og så legger jeg ut en melding på Facebook og fronter og så videre. Det står I timeplanen, men der har de bare lagt inn en liten notat. Forelesningen avlyst, I stedet for å ta bort forelesningen, og det det ingen som ser. Så jeg må si fra til det at de må ta den vekk. Men det betyr at neste uke så kan dere lese over det som jeg hopper over, pluss repetere. Så kommer jeg til å repetere igjen på onsdag da, om en uke. Dere får en ny opplegg, enten søndagskvelden eller mandag morgen. Ja, sikkert søndagskvelden, da sier jeg på flyet på mandagsmorgen. Som rett og slett vil være en bitteliten drill I å lage en enkel funksjon. Ikke noe fancy I det hele tatt. 10-20 linjer eller noe sånt, men bare for en sjekk at alle sammen med og jobber med det de skal. Ja. Dere ser kanskje at jeg har oppe fana Nokut her. Det fordi at jeg aldri husker hva det står for. Det dit jeg skal på møte på mandag. Hvis du går på første sida, så står det heller ikke noe sted om hva det N står for N, og det viktig for dere nemlig. Og O-en står for organ, og K-en står for kvalitet. Og U-en står for utdanning. Og ta med T-en nå da, på utdanning. Ja. Men det Nokut, det de som passer på kvaliteten. Ikke nødvendigvis på det kurset her, men på hva høyskolen holder på med. Så vi skal besøke de. Vi skal faktisk få kjeft, men ikke på grunn av vanlig undervisning vi gir, men på grunn av etter- og videreutdanning. Så I dag, bare for å gjenta, så begynner vi på... Vi har nå kommet til 18, og det vel ifølge planen. Så tar vi og går ned til og med 21. Det første timen I dag. Så hopper vi elegant over 21, nei, 22, 23, 24, 25 og 26. Det uansett sånne ting som dere skulle gjort alene. Om dere rekker å gjøre alt I løpet av neste uke, det vet jeg ikke. For det en god del øvelser der, men... Men det får dere gjøre. Og så kommer vi tilbake I andre time nå og ser på 27 og ned til 33. Og når jeg tar en sånn på stor bolk, så betyr det jo at det her kommer vi til å ta opp igjen. Så om en uke så tar vi opp igjen det her med if og for og while I alle fall. Funksjoner tror jeg dere fatter med en gang. Ja. Skal jeg bare sette meg ned med en gang? Nei, jeg kan si litt før vi begynner å ha eksempler kode. Så en funksjon, det rett og slett en samling med kode som vi gir et navn. En variabel, det et navn på en verdi. Dere med på den? Hvis du sier at x lik 42, så har vi sagt det at det navnet. Navnet x, og det har verdien 42. Og vi kan gjøre det samme med en tekststreng. Si at tekst 1 lik dette en sang.
Så det er tekst 1. Det er navnet på den tekststrengen. En funksjon har samme egenskap. Det er navnet, men den peker ikke til en tekststreng eller til en tall, men den peker til noen linjer med kode. De linjene med kode er det du selv da, som lager og grupperer sammen. Og det skal vi se på hvordan vi gjør. Og hver gang du har lyst til å kjøre den batchen med kode, i stedet for å kopiere den og lime den inn i skriptet ditt, så tar du bare navnet på funksjonen. Akkurat sånn som vi kunne bruke x for å få hente ut den verdien 42, så kan vi bruke my function hver gang du trenger å bruke de her linjene med kode. Det er den ene grunnen til at vi gjør det. Rent sånn repetisjon. At hvis det er mange ting vi gjør om og om igjen, så kan vi gruppere det inn i en funksjon. Den andre grunnen til at vi liker å lage funksjoner, er for å gjøre koden oversiktlig. Så det er to hovedpoengene. Gjentagelse, sånn så vi får dyttet det inn en god plass, og få struktur på det, sånn så det går an å lese koden. Etter hvert som koden blir mange hundre linjer, så er det veldig deilig hvis vi kan ta en bit som er logisk, høre sammen, og dytte det i en funksjon. For da blir på en måte hovedfunksjonen vår kanskje bare 100 linjer, og da skjønner vi hva programmet vårt gjør. Og så hvis vi lurer på hva akkurat den funksjonen der gjør, så kan vi gå inn og se på den etterpå, men vi slipper å lese 1000 linjer med kode. Det er bittelitt som en innholdsfortegnelse i en bok, eller innholdsfortegnelsen i læreboka vår her. Funksjoner er litt kjedelige hvis de bare gjengir linjer med kode. Det vi trenger er at de kan ta input, og det gjør de. De tar argumenter. Husker dere at skriptet vårt kunne ta et argument på kommandolinja? Funksjoner fungerer likedan, men de tar ikke på kommandolinja, men de tar inn i de parentesene som vi har sett når vi brukt printfunksjonen. Vi har jo brukt print mange ganger uten å si hva en funksjon er egentlig. Så argumentene til en funksjon, de står inne i parenteser, rett etter funksjonsnavnet. Og det er informasjon som vi dytter inn i skriptet vårt for å fortelle, inn i funksjonen vår, for å fortelle hvordan den skal oppføre seg. Og den siste biten, det er at sånne funksjoner, de kan gjøre mye magi inni seg selv, og de kan skrive ut ting og sånn, men det vi veldig ofte bruker det til er å returnere en ny ting. Så du lar funksjonen din regne ut et eller annet, for eksempel å legge sammen, og så returnerer den summen. Og da kan du ta det resultatet fra funksjonen din og tilordne til en ny variabel. That's it. Nå skal vi ta litt eksempler, bare sånn så vi blir komfortabel med det her. Og så skal vi ta en viktig advarsel når vi nærmer oss slutten. Så får vi se hvor lang tid det her tar da. Det er ikke sikkert det tar så lang tid. Så i dag så skal vi stort sett lage ordentlige filer, ikke sant? Så da slipper dere å se meg holde på i Python-tolkeren. Sånn, der er vi inne i emnet mitt, og så prøve å unngå å prate så mye om Git i dag da. Det var jo en stor suksess. Funksjoner, py. Det er jo ikke sånn, by the way, altså når vi kjører skriptet, la oss si denne norske tegn. Bare en liten digresjon. Dere tåler det. Dere er store gutter og jenter. Nei, det er ikke så mye jenter her i dag. Når vi kjører den der, og så ble det veldig smått igjen da, det her. Jeg skal lagre denne endringen her, så slipper vi å gjøre det hver gang. Så kan vi til og med kanskje bytte screentext. Sånn. Mulig det blir bedre for dere. Der prøvde den norske tegnen, og den skrev er jo også noe mer. Punktum py. Og så det jeg skulle illustrere er at den filendelsen der, den har ingenting å si. Hvis du har lyst til å kalle filen dine for tekstfiler, så går det like bra. Så den filendelsen, den har bare den funksjonaliteten hvis dere skal drive og dobbeltklikke på skripta deres, sånn som Windows vet hvilket program som er tilordnet filer. Men i forhold til Python-koden, når du skriver Python og så navnet, så kan den hete whatever,
Det er bare navnet på en fil. Men jeg har noen tendens til å skrive pybok, sånn at jeg vet hva det er. Og når det leverer første oblik, så kan det tenkes at fronter sier at py er ikke tillatt. Da må dere endre til tekst som endelse. Funksjoner. Og nå skal vi i Notepad. Man kunne tenkt seg at man hadde et refreng på en sang som var en litt kjedelig sang som var sånn da. Og så var versa sånn som det her. Vers 1. Veldig kort sang det her. Altså, den startet med refreng den sangen her. Og så kom en ja. 2-1. Verset er jo litt forskjellig, så de er ikke så lett å behandle, men refrenget er jo alltid det samme. Man kunne tenkt seg at en sang så sånn ut, og så skulle man gjøre det her litt bedre. Vi må jo bare være enige med at det her faktisk funker, da. Ja, flott sang. Hadde blitt gjerne av å synge den. Så det første vi har lyst til å gjøre det er å forenkle det her, fordi at det er ting som gjentar seg. Og det er som vanlige sanger så er det refreng som gjør det. Så da skjønner dere at vi lager en funksjon. Og i det språket her så er det def. Så kan man diskutere om det er bra eller dårlig og så videre. Stig på. Men sånn er det nå i alle fall. Så kommer navnet på funksjonen, og så kommer det parenteser, og inni de parentesene dytter vi de argumentene som funksjonen vår skal ta. Den første funksjonen min, den trenger ingenting, for den skal bare printe ut hello, eller hallo, tre ganger. Så def, det definerer en funksjon som heter refreng i det tilfellet her, og så sier vi kolon, og så begynner definisjonen etter det. Ja, nå er jeg så heldig at jeg kan faktisk bare ta og flytte den opp. La oss prøve sånn bare. For vi vet, vi har lest i læreboka at det er en def, og så kommer det funksjonsnavn, og så parenteser, og en kolon. Så prøver vi det der, og da vet vi at vi kan bytte ut den med refreng, og så skulle den rare sangen vår også begynne med refreng. Ok, så nå er målet at vi skal få det samme. Hallo, vers 1, hallo, vers 2. Så nå skal vi lære det viktigste i Python. Det aller, aller, aller viktigste, det står her nede. Indentation error, expected an indented block. Den kommer til å få en del ganger fordi dere ikke er vant til det, men hver gang dere grupperer ting, for eksempel definerer en funksjon, har en for-løkke, har en if-test, og så videre, så må det som hører sammen, det må ha innrykk. Det er sånn Python definerer hva som hører sammen. Ja. Nå kan vi velge om vi tabber, eller om vi tar fire space, eller hva vi gjør. Skal vi akkurat nå bare ta en tab, så kan vi se om den blir fornøyd da. Hei! Veldig bra! Den skriver til akkurat det samme, og koden er jo litt bedre. Vi ser hvor det er refreng, og så kommer verset, refreng og vers. Som sagt, det innrykket her. Noen foretrekker sånn som det der. Og jeg gjør det da. Det må bare være innrykk. Om det er en tab, om det er fire mellomrom, om det er to mellomrom, det velger dere selv. Og dere kan sette opp Notepad sånn at tab-tegnet lager to innrykk, eller fire innrykk, eller fem om dere vil. Ikke gjør det da, for det er fire som er fire eller åtte som er standard. Så jeg vil anbefalt, ja, i hvert fall ikke at den setter inn åtte sånn som den gjør nå, for da blir det så lange innrykk. Da blir koden så veldig langt indentert hvis du skal ha mange ting. Ja, og så ser dere at Notepad
Selv om det ikke en idé, den hjelper oss å gruppere ting. Så på linje 2 så ser den at aha, vi har definert en funksjon. Den viser oss hvor langt funksjonen går, og den lar oss folde den sammen. Og det der kan være veldig praktisk, for da får du god oversikt over koden din. Så det er den der biten der betyr. Og det betyr også da at når du glemmer å indentere, så ser du at funksjonen din ikke gikk langt nok. Så den hjelper deg litt. Supert. Da kunne vi jo tatt inn et argument her da. La oss si at denne sangen var litt sånn personifisert. At man sier ikke bare hallo, men hallo til en person. For eksempel den som har bursdag. Så denne refreng, den tar et argument. Name. Og så, ja. Hvis vi er late nå, så sier vi bare sånn. Hvis ikke, så vet du jo, skal vi ta en linje hvor vi ikke er late, hvor vi gjentar hvordan vi bruker formatstrengen. Format, name, og så må vi dytte den inn her borte. Og da vil jeg ha en som er hallo, komma, og så utropstegn. Ja, greit. La oss prøve å kjøre det her. Nå har vi lagt til ett argument. Skal vi gjøre sånn, så får dere helt øverst. Og så står det missing one required positional argument name. Og så står det til og med hvilken funksjon det gjelder. Og så står det hvilken linje det er på. Og det her burde dere selvfølgelig ha hylt ut og sagt fra til meg med en gang at ja, men hallo, du må jo dytte inn et navn der. Jeg tror flere av dere tenkte det. Men poenget er at det går an å lese de feilmeldingene her hvis man bare tar seg en sup av kaffekoppen, tar litt med ro, så ser man, ok, linje 7 i den funksjonen der, og så står det missing one required, og så går du tilbake til koden din, og så ser du at ja, der stod jo ikke noen navn. Da sier vi Hans der. Og andre refrenger, det blir til Per. Hallo Hans, hallo Hans. Det blir en veldig, veldig fin sang etter hvert. Hvis du vil ha flere argumenter, så skjønner dere det. At det blir jo akkurat sånn som vi brukte printfunksjonen på linje 3. Det er bare å angi flere. Så navn. Og hilsen, hva skal du si, ikke sant? Skal du si hei? Skal du si hallo? Skal du si bø? Så da bytter vi ut hallo med hilsen. Hilsen, og inni her da, så tar vi en formatstreng, ikke sant? Og hvis vi skal være, hvis vi vil ha name først og hilsen etterpå, da får vi repetert en ting til, at da må vi ha 1 der og 0 der for å få de riktige rekkefølgene. Og hvis dere ikke skjønte det, så slår dere opp hvorfor det funker. Og nå skal jeg være såpass oppmerksom at jeg klarer å fylle inn. Hvis ikke, så hadde jeg fått feilmelding igjen hvis jeg ikke hadde brukt 2 argumenter. Så den første han sier hallo, Hans. Og så sier han hei, Per da, sannsynligvis. Ja, helt fantastisk. Veldig, veldig bra. Var det vanskelig å lage en funksjon? Nei, det er jo ikke det. Og sånn er det vi bruker funksjoner vanligvis. Vi tar ingen argumenter, ett argument, to argument, tre argument, fire argument, eller 10. Men av og til så trenger dere å ikke spesifisere antallet. Og da har man en spesialkonstruksjon som sier stjerne. Stjerne. Args. Altså, det behøver ikke stå args der da. Det kan stå noe annet. Men stjerna sier at du skal godta hva som helst av antall inn der. Men når du da kommer dit, så må du klare å behandle dem. Så da blir det på samme måte som vi gjorde på kommandolinja. At du må gjøre sånn unpacking. Så da sier vi at navn og hilsen er det vi skal pakke ut fra args. Og nå skal det fortsatt fungere. Jeg koder aldri på den måten der, så jeg, gudene vet. Yay, det gikk.
Skal du bruke det der ofte? Nei. Det er ekstremt sjeldent at du har behov for det der. Det du derimot kan ha behov for, la oss prøve det. Nå lærer dere mer enn det som står i boka når følger med her. Vi tar bort det der. Name, det må vi jo alltid ha. Men hilsen, det kan vi jo tenke seg at vi har en standardverdi for, en defaultverdi som er hallo. Og det betyr at den der, ja, greit. Så til han Hans, som vi faktisk sa hallo, der sier vi bare Hans. Men til han andre Per, der vi hadde lyst til å si noe annet enn hallo, der må vi ha det med. Og noen gang så sjekker vi om det funker før vi... Yay! Og her er det to viktige ting å legge merke til. Se her. Hvor mange argumenter har jeg? Vi har ett. Mens her nede på linje 13, så har vi... to. Og det er fordi at argumenter som har en standardverdi, de er ikke nødvendige å ta med. De kan man hoppe over. Har dere sett det noe sted tidligere? Jo, på printfunksjonen så husker dere at man hadde argumentet sep og end, som vi kan utelate, eller vi kan ta med. Det gjør vi som vi vil med. Så dette er en fin måte å styre hvor mye informasjon du må gi. Så for eksempel en mattefunksjon, så kunne du hatt de to tallene du skal gjøre noe med, og så kunne du hatt pluss som standardoperasjon. Og dette er et eksempel som kommer litt senere. Er vi fortsatt med? Dette er sånn som dere må prøve selv, altså. Det begynner å bli litt avansert plutselig. Veldig nyttige ting. Og dette gjør vi mye. Det vil ha en standardverdi for en funksjon på argumentene. Ja. Her kan man leke seg mye med akkurat det, men jeg skal ikke bruke så mye tid på det. Så nå har vi altså tatt ingen argumenter, ett argument, to argument, uendelig antall argument. Yes. Hva skal vi så skrive ut på nederste refereng? Per, hei, altså, hallo. Tre argumenter der. Det regner med blir en feilmelding, men hvor blir feilmeldingen? Ja, nå blir feilmeldingen fordi at du har for mange argumenter, rett og slett. Her står det at refreng tar fra 1 til 2. Fra 1 til 2 fordi at den har den ene som er optional, ikke sant? Men 3 var gitt. Men vet du hva, det her var kjempebra du spurte om. Legg merke til en ting her. Når krasjer koden? Når er det programmet slutter å kjøre? Ja. Den kjører all koden til og med linje 13. Og det her er farlig eller bra ting med Python. At har du feil i koden din, så kjører Python skriptet helt til feilen kommer. Mens hvis dere hadde hatt et kompilert språk, C-sharp eller Java eller noe sånt, så ville de kompilert, sjekket hele koden din, og så ville de sagt fra at jo du, på linje 13 så er det en feil, og ingenting ville skjedd. Men Python er mye mer fleksibel eller farlig, at den lar deg kjøre hele greia helt til feilen kommer. Kjempestor forskjell. Så det her må dere ta med dere hvis dere skal programmere i andre språk. At kompileres ting, så vil en bitteliten syntaksfeil vil gjøre at hele kompileringen stopper. I Python så kjører vi så langt vi kan. Og det kan være nyttig det. For det betyr at du kan få gjort ganske mye helt til du kommer til en tilfelle som du ikke har tenkt på før. Men hvis du da er uheldig og stopper midt i en halvveis jobb, så kan det være dumt. Så da er vi enige med at det ikke er gærent. Hvis du skal løse det, så må du jo inn med args igjen da. Må du si name og hilsen er lik args. Og så da. Og vi prøver en gang å se om vi har kommet noe lenger. For nå er det i hvert fall sånn at refreng, den tar ikke to argumenter. Men her begynner den å klage på at, åja, da må vi ha det, greit. Da må vi huske på å ha med det her nede. Det kan vi ordne.
Da slutter han på klagen på linje 8, ikke sant? Nå klager han på linje 14. For mange verdier. Fordi at vi sier at det skal være to der oppe. Det finnes et triks på det der, men det skal vi la ligge. Men når man gjør sånn unpacking, så kan man be om å få den siste og den første. Så når du har tre argumenter, så kan du se over den, eller du kan be om å få de to første og glemme den siste, og så videre. Vi lar det ligge litt. Men den er ikke helt sånn grei å behandle flere argumenter. Derfor så pleier vi å være et gitt antall, hvor noen av de kan være frivillige, sånn som vi hadde i sted. Så hvis det Notepad husker vel sånn, sånn gjør vi det vanligvis. Altså. Et argument som er obligatorisk, og et som er frivillig. Eller flere som er obligatorisk. Nå har vi allerede kommet kjempelangt. Men nå er det på tide å lage en funksjon som gjør noe, ja, returnerer noe, rett og slett. Og da tror jeg bare tar bort den sangen her. Det var ikke så mye å ta vare på uansett. Så definerer vi en kalkulator. Kalkulator. Ja, jeg burde kanskje skrive det. Egentlig så liker jeg å ha alt på engelsk, funksjonsnavn og sånne ting. I sted så du at det var en herlig blanding. Refreng og input var name, og det andre var hilsen. Skikkelig ille. Men den kalkulatoren her, den skal ta inn num1 og num2 og en operator. Nå er jeg spent på om det her går forresten. Nei, det gjør det ikke. Ikke enda. For det der funker ikke. Vi kaller det en pluss add kalkulator, som bare kan legge sammen, ok? For vi har ikke lært if-tester og sånne ting, så det her er en som bare kan legge sammen. Å legge sammen, det kan dere jo. Så det første vi kan gjøre, det er å bare skrive ut num1 pluss num2. Og så må vi prøve den her, da. Kalkulator. 2 og 3. Det var noe. Burde noe gå bra. Kjører vi det der, så håper jeg virkelig at vi får 5. Vi er fint med parenteser. Det er jo veldig deilig å skrive de uten, men jeg har aldri brukt printfunksjonen uten, men det er et annet språk som jeg har brukt mye som heter POP, og der har det en funksjon som heter echo, og den er likedan, den tar ikke parenteser, så av og til så dropper jeg tilbake dit. Yay! 5! Ok. Men det er veldig dumt med en kalkulator som skriver alt i skjerm. Hva hvis jeg har lyst til å bruke det her resultatet til noe? Hvordan gjør jeg det da? Jeg kan ikke bare skrive det til skjerm, for jeg har lyst til å ta det her femtallet og lage en ny setning ut av det. Jeg har for eksempel lyst til å skrive at print resultatet herregud, er også 5 da. Eller kanskje jeg hadde lyst til å skrive det i andre rekkefølge. 5 er resultatet. Poenget mitt er at det der tallet 5, altså resultatet av operasjonen, det vil jeg gjerne bruke på forskjellige måter. Men hvis jeg prøver å dytte inn funksjonen min her nå, det går jo helt fint. Hva skjer da? Det blir spennende. For hva gjør add-kalkulator? Den printer ut. Nei, jeg tror ikke det går noe bra. La oss prøve. Det er moro å se. Resultatet er none. Og det er fordi at den returnerer ingenting. Den skriver til skjerm. Og det ser vi jo at den gjør her. Det står jo 5. Og det står to ganger. En gang for linje 5 og en gang for inni her. Nei, for å få ting til å bli returnert, sånn som vi kan bruke det igjen, så må vi bruke return.
Sånn. Og det vi får tilbake da, det at funksjonen, i stedet for å skrive til skjerm, som vi gjorde med print, så returnerer verdien, og den må vi ta vare på, og dytte det inn i en variabel. Så resultatet, det må vi tilordne til, må vi gi et navn. Så nå kalte jeg det x. Kanskje bare så kalle det resultat. Poenget er bare at den funksjonen vår, den regner ut noe for oss, noe banalt. Den returnerer det, og det må vi ta vare på. Hvis vi ikke tar vare på det, så forsvinner det ut i det store intet. Og når vi først har resultat der, ja, da er det ikke noe problem. Da kan vi bruke resultat der, og på den linja der. Og nå er jeg jo klar over at resultatet er veldig langt unna engelsk, så ok. Result. Jeg skjønner at dette skal bli moro, en god blanding av norsk og engelsk. Resultatet er 5, 5 er resultatet. Og poenget med dette er selvfølgelig at vi skal ikke gjøre sånne ting som dette, men du skal ha 2374 pluss 39875. Som sikkert noen av dere tar fort i hodet, men vi andre vi er veldig glad for at vi har en kalkulator. Okay, så nå har vi altså funksjoner som tar, tar argumenter. De kan gjøre en jobb for oss med å skrive ut og regne og så videre, og de kan returnere. Og læreboka har flere sånne her. Det som er litt artig med funksjoner, det er at vi kan bruke funksjoner som returnerer ting inni andre funksjoner. Så la oss si at vi skal vi lager en funksjon til da. En multiplikator som også tar to tall. En gang imellom. Nå ser dere at de her to funksjonene er veldig like. Ta gjerne et mellomrom mellom funksjonene, sånn så det er lett å lese. Som en liten if-test nå, så kunne vi ha sjekket hvilken operasjon det var vi skulle gjøre, og så kunne vi hatt bare én funksjon. Men vi gjør det sånn som det her, og det har vi for så vidt læreboka gjort også. Og det vi nå kunne gjort da, for eksempel, det er å tatt 4 pluss 5, det er jo enkle ting, og ganget det med 7 pluss 11. Og for moros skyld nå så kan vi printe ut det der. Ja, vi får vel et tall sannsynligvis. Jeg skal ta bort ta bort det der. Det er greit det. For du får altså 9 ganger med 18. 76, whatever. 176, bra. Men det der, med de enkle stykkene her, så var det jo enkelt å gjøre det sånn. Men vi kan, og det her er en ting som læreboka også maser litt om, at det her kan vi jo gjøre om til de funksjonene vi har. Så det er bare å se på den der, at den første biten, den plussinga, hadde dere brukt en litt mer avansert IDE, som det heter, så hadde den fullført funksjonsnavnet nå. Men vi gjør jo ikke det. Vi skal holde det litt enkelt. Så kan dere, når dere blir store, bruke store ting. Så nå har vi tatt først de her plussene og gjort dem til funksjoner. Og den siste her er jo en ganging. Så det er jo en multkalkulator som tar to argumenter, nemlig resultatet av de to andre funksjonene. Det der skal da helst være likt. Vi kan for moros skyld skrive. Nei, det har jeg ikke gjort. Det burde jeg gjort da.
Det er bra. Jeg hadde jo fått en feilmelding, men det er supert at du ser det. Med funksjoner. Med funk. Sånn, og så kan vi si uten funk. Her, kolon, sånn. Så lager vi, så håper vi at vi får det samme. Hvor er den parentesen som mangler enda? Hva stod det der? På linje 11. Ja, må ta med den siste parentesen på print også. Ja, dere ser at den matcher Python, nei, Notepad++ hjelper oss litt. Så når jeg står ved den sluttparentesen, så lyser den opp den foran som matcher. Det kan være greit å se hvis man lurer på nå da. Ja da, uten funksjoner så fikk 162, og med funksjoner fikk jeg 162. Og eneste poenget med en sånn øvelse er å vise dere at i det øyeblikket vi lar funksjonene våre returnere verdier, så kan vi faktisk bruke funksjonene inni andre funksjoner. Enkelt og greit. Hvis man hadde lyst til å gjøre dette litt tydelig, så kunne vi gjort sånn. X er lik. Så tar vi den her summen der. Sånn, og så sier du y er lik. Hva det skulle være? Det var 7 og 11. Altså du tar alle mellomregningene med, mens det siste steget så dytter du inn x og y. Og det der også fungerer. Du får det samme resultatet. Så det er mange, mange veier som fører frem, men ofte så kan vi spare litt. Vi sparer i hvert fall kodelinjer, men det er ikke så nøye, men vi kan kanskje til og med gjøre det mer oversiktlig ved å dytte litt funksjoner inni hverandre. Så du har altså den varianten her hvor du regner ut summeringen først, og så dytter du inn til multiplikatoren. Eller den varianten her, hvor du har funksjonene nøstet inni hverandre. Og der var det et nøkkelord. Altså vi kan nøste funksjoner inni hverandre. Og neste uke så skal dere lære rekursjon, selv om det ikke står i læreboka. Dere skal ikke kunne det sånn teoretisk, men dere skal vite det i praksis. Og det handler om å kalle en funksjon inn i en annen funksjon. Vi skal ikke... Jo, la oss gjøre det. For moros skyld, jeg skal vise dere en rekursiv formel. Og så må vi sannsynligvis drepe PowerShell, fordi at siden vi ikke har lært nok, så kommer den aldri til å slutte. Def rekur. Print. Dette går nok galt. Og så kaller vi jammen oss selv inni her. Men hva skjer da da? Jo, når vi starter den funksjonen her, så skriver han at dette går nok galt. Og så kaller han seg selv, som skriver ut at dette går nok galt, som kaller seg selv, som skriver ut at dette går nok galt, som kaller seg selv. Ok, det her kommer jo aldri til å slutte. Så vi må jo prøve da. Dette er forresten en fin måte å ta ned en server på, og starte opp rekursive programmer som de ikke har kontroll på, som gjør et eller annet tungt, og som bare... Men nå kommer han da, hvis det her går gærent, så tar han bare og dreper PowerShell. Så hvis jeg er heldig, så klarer jeg å avslutte det uten å restarte maskinen min. Men et alternativ her nå er at vi ender opp med å restarte maskinen. Ok, hva var feilen? Så dere det? Linje 1? Ja, vi må ha kolon. Det blir ikke noe definisjon av en funksjon uten kolon der. Greit. Sånn går det. Går litt fort. Veldig bra. Vi prøver igjen da. Åja, ok. Vi ser at den... Akkurat nå så bare bytter jeg tilbake. Nei, vet du hva. Vi husker at nå står det nede i høyre hjørne at dette er en ANSI-fil. Det er ikke UTF-8. Da måtte vi gå på encoding og si at dette skulle være UTF-8. Og da blir bokstaven feil, og så må vi bytte tilbake. Det var forrige time hvor vi snakket om hvordan passe på at vi skulle ha norske tegn, at vi har UTF-8 som standard, og så videre. Men den filen her, den opprettet jeg i Windows Utforsker, som ikke har UTF-8 som standard, og så videre.
Og så sier han fra at runtime error, maximum recursion depth exceeded. Så i Python så er det altså en liten kontroll på at jeg ikke får lov til å drepe datamaskinen min. For det som skjer når du går inn i neste funksjon er at den teller hvor djupt har du gått. Og hver gang du går inn i neste funksjon så går du djupere og djupere og djupere og djupere. Og så holder da dessverre, eller heldigvis egentlig, Python styr på det her, så jeg fikk ikke lov til å stoppe maskinen min. Men rekursjon er ekstremt effektivt. Vi tar det på neste onsdag. For det eneste vi trenger for at dette skal funke bra, det er at vi har et stoppkriterium. Hvordan stoppe? Det er poenget. Og så må vi selvfølgelig finne noe nyttig å bruke det til. For å skrive ut en linje tekst er ikke så nyttig. Men vi skal klare å finne et nytt eksempel, og så skal vi lære oss rekursjon. Ikke teorien bak, men hvordan det funker. Ja, kjempebra. Så bra, det er 2 minutter igjen, og da kommer det... Ja, nå har jeg sagt at det har vært det viktigste flere, men nå kommer det faktisk en ting til som er enda viktigere. La oss definere en funksjon som bare heter funk. Som tar et argument name. Og så tar han og printer ut name, og så setter han name til å være lik tull. Og så tar vi litt kode her nede. Name er lik test. Og så kaller vi funksjonen vår, jeg kan godt ta et mellomrom der, med litt input, som hallo. Og så printer vi ut name. Nå skal vi prøve å se på det her før vi... Nå husker jeg kolon her oppe, jeg er veldig fornøyd. Så før jeg kjører funksjon... Altså, første biten er bare en funksjonsdefinisjon. Den gjør jo ingenting. Den definerer ting. Det neste jeg gjør på linje 5, det er at jeg sier at variabelen name, den skal inneholde test. Så hvis jeg tar bort linje 7 der, hva gjør linje 8? Ja, altså jeg stiller dumme spørsmål bare for å prate litt med dere, så ja, definitivt, den printer ut test. Nå da, hva tror dere? Printer den fortsatt ut test, eller printer den ut tull? Du tror tull. Jeg forklarer hvorfor. Den har definert det opp i definisjonen. I funksjonen, ja. Mm. Altså, jeg synes det er et kjempebra forslag. Vi prøver. Ja, vi prøver. Og så skal vi forklare hvorfor du ikke hadde rett. Og nei, dette går nok galt, ja. Det var fortsatt der. Glemte å lagre. Sånn. Den skriver ut test igjen, gitt. Men svaret ditt er kjempebra, men hvorfor er det feil? Ser du det? Kan du tenke deg hvorfor det er feil? Eller kan noen andre tenke seg hvorfor? For han har helt rett at på linje 3 så sier vi at name er lik tull. Og vi kaller jo den funksjonen etter linje 5. Men det har ingen effekt. Ikke sant? Ja, jo. Ja, det kunne det vært. Men for å være ekkel, da, så kan jo jeg ta og bytte om. Var ikke det bra da? Skal vi kjøre det da, se. Fortsatt samme. Nei, vet du hva, det er veldig greit at det som skjer inni en funksjon, det skjer bare der. Og det er for at ikke du skal rote til resten av koden din. For når du bruker en funksjon, så er det ikke alltid du vet hva den gjør. Og hvis det hadde vært sånn at en tilordning inni en funksjon påvirket det som skjedde utenfor funksjonen,
så måtte du vite hvordan alle funksjonene var skrevet for å passe på at variabelnavnene ikke var brukt om hverandre og så videre. Så det er rett og slett det vi kaller scope på engelsk, at det som skjer inni en funksjon, det forblir inni en funksjon, unntatt det som vi sier return til, for det sender vi tilbake. Så inni der så kan vi herje på med name, men det vil ikke påvirke variabelen name utenfor. Så sånn er det bare. De funksjonsvariablene har sitt scope, de har sitt område, og det er inni funksjonen, punktum. Og en annen ting vi kan gjøre for moro skyld, er at vi kan lage en, hva skal den hete da? Bare tekst er lik tull igjen. Og så skal vi bare prøve å skrive print tekst. Hva skjer da? Forslag? Det er siste vi skal gjøre før pausen. Nei, unnskyld. Nei, det skjer ingenting, eller du får en feilmelding, fordi at tekst er ikke definert. Tekst er definert inni funksjonen, men når funksjonen er ferdig kjørt, borte, det levde inni funksjonen. Så når jeg kjører der, så får jeg beskjed om at tekst ikke, vi får en name error. Ikke sant? Tekst er ikke definert. Men hvis jeg tar den samme, ok, det er mulig jeg tar det med T-skjær også, men dere tåler det. Hvis jeg tar den samme linjen og putter den inni funksjonen, og tar den vekk derfra, så går det selvfølgelig fint, for der har vi definert tekst. Sånn. Nå har vi hamret og maset og prøvd å forklare funksjoner. Dere skal gjøre eksemplene i læreboka for å få det inn i fingrene. Men dere har skjønt logikken. Vi tar pause til 15:15, altså bare 12 minutter.